Ja, jag kört ner, jag kört om det. Hallå allesammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video. I dag spiller vi Skywars på Hive. Og det noe jeg har gjort et par ganger før. Jeg har gjort det med Fredrik Syver, en kamerat av meg, men jeg har aldri recordet det da, fordi han har ikke verdens beste mic, ikke sant? Og jeg satser på å ha litt kvalitet, ikke sant, på kanalen. Så vi spiller på mappet One Up, og det da... Ja, det blir vel min første Skywars-video. Litt treg, men ja, jeg da i hvert fall med i dag. Det går ut på at det så mange players på dette mappet, som skal grave seg til ressurser. Man får ting, hvis man ødelegger sånn blokk som det her, så får man random diamond gear. Så nå fikk jeg en diamond pickaxe, da bruker jeg den. Og det her får man random resources. Det her var... sikkert armor, ser det ut som. Nå har jeg diasaur, det er veldig, veldig bra. Ja, så det er liksom om å bygge seg over, drepe de andre spillerne. Så nå ser vi at vi får litt utstyr her, det er flott. Vi må lage oss en bue, vi må lage oss piler, og vi skal vinne. Så det her, den blokka der gir meg experience. Åja, det her var en blokk her, ja. Hehe. Nei, det står faktisk på blokka når jeg peker på hva det gjør. Det så jeg nå. Drops random item, drops handy resources, ok. Skjønner, ok, gulløpler, det er veldig, veldig bra. Skal vi prøve å få pushe oss opp igjen til her. Og lage oss litt greier. Skal vi se, vi kan lage oss en bue først. Det husker jeg aldri hva man gjør. Det er ikke sånn, nei, det er det ikke, det er sånn. Er det buemasterskillsene mine? Er ikke på topp, altså. Og så trenger vi fjær og pilspiss, sånn. Bang. Vi lager oss en flinten stil også, bare så vi har det. Kjekt, kjekt, kjekt å ha. Sånn. Sånn. Ok, good. Her hadde vi noe mer. Det trengte vi ikke. Ok, skal vi prøve å gå ut og se hvordan det står til her. Vi har en nabo der. Som hadde bra rustning. Vi har ingen nabo der, jeg vet ikke. Men der var det en chest. Der var det litt loot. Jeg kan bare ta og kaste ut det jeg ikke trenger da. For det er jo ikke nødvendig å gå rundt og bære på masse ekstra utstyr som er bare i veien. Så hvis vi kaster ut alle den der møka vi har her. Dem er kjekt å ha opp... Ja, vi kan egentlig sette dem opp i toppen der. Så setter vi mat nedi her. String. Ja, vi kan sette alt loot sånn oppi der. Bam. Vi har sortert. Good, good, goody game. Ja. Skal vi se. Her skal det være en chest her også. Et sted. Oi, unnskyld. En liten rap. En liten rap fra QM. Der hadde vi en chest. Flott. Der hadde vi en diamantøks. Vi hadde også en gullbukse. Gullbukse er fint. Skal vi prøve å loke oss over til han her. Jeg har liksom litt lyst til å få eliminert dette mennesket da. Og så i midten så er det mystery chest. Som dere ser nå, mystery chest has been unlocked. Det vil si at man kan så mye som... Åh, jeg skjøt han ned! Jeg skjøt han ned! Vil du si at han er ute av spillet da? Ja! Han er ute av spillet. Treffer jeg han da? Han følte med på pila i hvert fall. Det skal han ha. Nei, det går ikke så langt, altså. Det er bare waste of arrows, vil jeg si. Det er ikke vits å sløse med dem heller. Vi må spare litt. Skal vi prøve å komme oss litt inn mot midten. Team, det er ikke lov å teame i det spillet her. Så hvis dere teamer i Skywars, så gjør dere ulovlige saker. Og det er ingen her som vil gjøre ulovligheter, eller hva? Nei, det er det ikke. Gud, jeg vet at dere er snille, dere som ser på. Ingen slemminger her. Neida. Vi er the good guys, og vi prøver å loke oss mot dette midtpartiet. Sånn, bygge oss en vei mot midten. Nå driver de med fighter der borte. Jeg ser, de hadde veldig, veldig bra gear i forhold til det jeg har. Jeg har liksom... Not a shit, I have...
I have some diamond sword and a diamond pickaxe, but I don't got anything more. Det fem players left. Det vil si at det ikke så mange. Men ja, det noen. Det her en mystery chest, tror jeg? Ja, det mystery chest. Den ikke åpen, så jeg kan ikke lute den. Der fikk vi litt bra gear. Her en diamant, det bra. Diamantsverd, det har jeg. Åh, jeg vil ha noe annet enn diamantsverd. Det noe her da? Kull. Vi trenger bedre enn kull, for å si det sånn. Her har vi en enchantment table og et skeleton. Interessant. Det noe diamant der? Diamanthjelm? Ja, vi tar det på, vi tar det på. Så lenge vi har muligheten til det, så bruker vi det, vet du. Men var det ikke noe mer diamanter utover her da? Jeg synes det kunne ha vært. Jeg synes det virkelig det kunne ha vært. Der borte er det en fjomp. Der har vi en fjomp. Skal vi se om vi får tatt han, tror jeg. Jeg tror han er AFK, ja. Hvis han er AFK, så kan vi jo... Åh, eventuelt drøye litt! Åh, Gud! Hadde han sprengt meg der, så hadde jeg virkelig blitt lei meg. I don't wanna waste my arrows on that guy. That guy right there. I don't wanna do that. Forsvant han nå. Det tre players igjen. Det liksom... Det oss to. Og that's it. Er det bare... Det han. Og så er det... Er det han der oppe? Ja. Det han. Og så er det han. Good. Da er det lett å holde styr på hvem som igjen i hvert fall. Det fint. For det skal vinnes. Fire resistance for 0 sekunder, det flott det. Men jeg kommer liksom ikke helt over til dem nå. Det gjør jeg ikke. Jeg kan jo alltid ta og grave litt dirt, så jeg har noe å bygge med. Det flott å ha det også. Så har vi liksom noe vi kan komme oss over med. Det fint. Der ser vi typen der borte, vet du. Hvis han prøver å flytte på seg, så skal jeg skyte ned. Mystery chest is open, står det jo. Ok. Ja, men da tar jeg det som lå der. Nå kommer han. Nå blir du skutt ned her. Kom igjen. Åh. Der har vi en andre. Nå er jeg litt sånn, litt... Åh, litt redd. Oh man. Don't you shoot me, don't you dare. Synes jeg her. Hva er det jeg skal gjøre? Jeg kan ta og rydde litt. Hvis vi tenner på her da. Så kaster vi det lute vi ikke trenger. Like so. Han der oppe. Og så traff jeg. Det er ikke gærlig. Det er ikke gærlig å treffe på denne avstanden, synes jeg. Skulle lage oss litt flere piler. Så vi har det. Bankers. Vi kan også... Nei, vi kan ikke lage oss det. Åh, han hoppet på utsida. Lol, da fikk jeg kille på han. Flott, da er det meg mot han der igjen. Kom igjen nå. Kom igjen! Ja, jeg traff, han traff. Vi båda traff. Kom igjen nå. Jeg skal vinne. Skal han sitte der oppe på campet, så blir jeg lei meg. 101 seconds. Para det fortsatt. I don't speak their language, man. Åh, han lurer meg, han skulle bare skyte på meg. Hæ? Lurer du meg også? Nei, det liker vi ikke. Vi liker ikke at folk skal lure oss. Nei. Stop with arrow. Ok, come over. Fair fight. Skal vi se om han kommer over, så skal vi prøve å skyte den i lufta. Det er gøy. Team. It's only us here. Ok. Build your way over here and we fight.
Hvis han gjør det her, så ler jeg litt, fordi du kan ikke akkurat bare stole på meg, en helt random type som du hadde tre møtt før. Hvis du gjør det, så ler jeg litt, altså. No hate, holdt jeg på å si, men det er jo på en måte litt hate, da. Skal du stå der oppe, eller? Ja, han kommer! Han kommer faktisk, lol. Han gjør det faktisk. Come on. Hva er det han driver med nå? Mystery chests have been unlocked. Skjønne at jeg har så dårlig armor forhold til alle dem. Det irriterer meg litt. Eller liksom alle andre i det gamet her har hatt bra armor. Så kommer jeg bare, jeg har gull da. Så har jeg diamanthjelm og en sko laget av jern. Ja da. Så det er lute jeg har liksom. Instant health, instant damage. Vet du hva, vi setter ut kaka mi. Come over, man. Sånn. Nå er jeg spent på om jeg klarer det her. Han er liksom så virkelig dum. Lol. Han gjorde det faktisk. Fantastisk slutt. Fantastisk slutt på et game. Virkelig, første game jeg har vunnet siden jeg spilte i tidlig sommerferien. Håper dere likte denne videoen her. Litt feig slutt, kanskje, men når du er så dum og virkelig går over sånn, så må du regne med å bli drept. Så det kan være dagens moral. Ikke stol på fremmede players, selv om de har YouTube-rank, så kan de bare sleipe sånn som meg. Jeg håper dere likte denne videoen her. Hvis du vil se mer Skywars, kommenter den for, og vi snakkes igjen i neste video. Ha en fin dag videre. Lik, kommenter, abonner. Ha det bra!